15-åring dro kveldens første artist til USA for å spille i bluesband. Og nå 2 spellemannspriser, 8 album og flere titalls kilo med brylkrem er han i Oslo Spektrum for å forsvare rockabillenes ære. Låta Paid My Way, den har han skrevet sammen med Timothy Scott McConnell. Og når 2 så erfarne musikere slår hodene sammen, ja, da blir det et resultat det svinger av. Her er mannen som har fått æren av å starte hele festen. Vidar Busk! MGP har blitt mye mer åpent. Man får vist fram sin egen stil. Det er liksom ikke det å skulle bare framføre en låt som er skreddersydd, men her er låta mi. Og det, da blir det slags spill interessant. Steinkjær, det var nervepirrende. Det var liksom, vi var første mann ut, og det ble liksom bam, bam. Thank you, ma'am. Men ja, det var over før jeg fikk liksom sukk for meg. Man blir liksom ikke med på noe sånt her hvis det er halvhjertet på en måte. Du hopper i det med hud og hår, og så regner jeg med at bare kom videre inn til Spektrum, så jeg er fornøyd, liksom. Og det gjorde jeg, det var den der. Takk. Altså, jeg hadde egentlig grua meg til den nedtur med, altså. Ja, nå pakker vi, nå er festen over, men det er egentlig når festen begynner. Jeg går videre til Malmø, så skal vi ha en, ja, da blir det å fylle bussen med kompiser, og så tar vi på harrytur og kliner til. Melodi 1, Vidar Busk med Paid My Way. From the dead and back to steel.